Ehren, Tugend. Vi trenger ikke mye travelt nytt. Fra strek av 1 Marilla Scott som stikker til seg innover lengder. Tore Straks i 3 Akut KL nærmest. Deretter 4 Bjerarids løytnant. Så er langt, langt ned til 5 Smedens Rømling, som hadde hele 420 meter å hente på strekhesten 1 Marilla Scott. Nesten en halv runde å ta igjen på 2 runder. Får vi se om handicappen stemmer etter hvert. Det er 1 Marilla Scott som legger i vei der fremme. 2 Red Straks er nærmest. 3 Akut KL vakten. Deretter 4 Bjerarids løytnant. Ut på første langsiden for sin del 4, nummer 5 Smedens Rimling. Smedens Rimling som har en drøy langside å hente. Det er vel fortsatt en 400-500 meter frem til nummer 1 Marilla Scott, som har straks bare 1200 meter igjen til mål. 1 Marilla Scott har 20-25 meter ned til 2 Røds Roxy. Opp utenfor den kommer nummer 3 Jakut KL, deretter 4 Bjerarids løytnant, så har vi 5 Smedens Rimling som nå har 1500 meter igjen til mål. 1100 meter igjen, så får 1 Marilla Scott og Selma Lunde Oksvold som er i fergen. Innom galoppen var så vidt det var 4 Bjerarids løytnant. Begynner seg som tredje fjerde sammen med 1 nummer 2 Røds Roxy. Dermed 3 Jakut KL som er nærmest ledende 1 Marilla Scott. Som har rundt igjen Marilla Scott, nærmest den nummer 3 i Akut KL. Så et stykke til Torreds Roxy, deretter 4 Bjerarids løytnant. Straks 1200 meter igjen til mål, også nå for Smedens Rimling. Har nærmest seg en god del, men spørs om det kan la seg gjøre å rekke frem på den snevrunden som er igjen for 1 Marilla Scott sin del. Holder fortsatt bra fart Marilla Scott, 20 meter foran 3 i Akut KL, så Torreds Roxy, 4 Bjerarids løytnant. Nå er det straks rundt igjen for 5 Smedens Rimling og Kirsti Einang. 5 Smedens Rimling som er innom galoppen tappte lite. 5 Smedens Rimling har 300 meter fram nå til lederen. 1 Marilla Scott. 1 Marilla Scott fortsatt er fra med 3 Akut KL nærmest. 4 Bjerarids løytnant kommer vi andre sporet. Sammen med nummer 2 Røds Roxy som fortsatt er 4. Det går unna nå med 5 Smedens Rimling. Første 1000 gikk rundt 2.30 på 1 Marilla Scott. Straks bare 500 meter igjen for nummer 1 Marilla Scott. 1 Marilla Scott i 12 foran 3 Akut KL, opp utenfor den 4 Bjerarids løytnant. Så har vi 2 Røds Roxy på den siste langsiden. Her er også 5 Smedens Rimling som er innom nok en galopp. Har rent på langt fram nå til de 4 første. 1 Marilla Scott har en 10-12 til 3 Akut KL. Deretter 4 Bjerarids løytnant, så har vi 2 Røds Roxy. Selma Lunde Oksvold er fortsatt i føringen ut mot oppløpet. De jakter litt bakfra nummer 3 Akut KL, og Kaja Charlotte Pedersen har bare en 3-4 lengde frem nå. Utenfor den han lever bare 4 Bjerarids løytnant, så har vi også Sivert Sjanaker og 2 Røds Roxy, som fortsatt er fjerde. På den siste svingen er også nummer 5 Smedens Rimling. Når 1 Marilla Scott fortsatt med lengder foran de andre, 4 Bjerarids løytnant er en bra avslutter sammen med 3 Akut KL. Forsøker en bit ut i banen også nummer 2 Røds Roxy. 2 Røds Roxy er godt gående. Nærmer seg 1 Marilla Scott, 4 Bjerarids løytnant. 1 Marilla Scott har fortsatt en par lengder til de andre. 1 Marilla Scott, de nærmer seg litt bakfra 4 Bjerarids løytnant og 2 Røds Roxy som har et nappetak om andre. På seieren går til 1 Marilla Scott, Selma Lund Oksvold, 1 Marilla Scott foran 2 Røds Roxy, 4 Bjerarids løytnant. Så har vi 3 Akut KL, og straks kommer også 5 Smedens Rimling.